Jeg skal rette på den første oppgaven på prøven, altså fra kapittel 3. Og da har vi, jeg skriver bare kapittel 3. Vi har en tennisspiller som server, og tennisballen har en masse på 0,039 kilo. Jeg skriver masse 0,039 kilo, altså 39 gram. Og den har en akselerasjon fra ro til fart på 48 meter per sekund etter å ha vært i kontakt med racketen i 4 millisekund. Så den har en, vi pleier å skrive V0 for startfarta, V0 er 0 meter per sekund, og V er 48 meter per sekund. Så sluttfarta. Og 4 millisekunder er den tida det tar. Så den fartsøkninga, jeg sa akselerasjon i stedet, jeg mente fartsøkning, den fartsøkninga fra 0 til 48 meter per sekund, den skjer i løpet av 4,0 millisekund. Merk at M-S er meter per sekund, altså en fartsenhet, mens MS er millisekund, altså en tidsenhet. Og spørsmålet er hvor stor er kraften fra racketen på ballen. Så hva er kraften F? Så her er den, det vi mener med kraften er kraften fra racketen på ballen, så vi tenker ikke på gravitasjonskraften. Det vil virke, hvis jeg tegner ballen her, så har jeg gravitasjonskraft G, og så har jeg kraft F på ballen fremover, som er vanvittig mye større enn gravitasjonskraften. Så gravitasjonskraften her er ikke noe vi trenger å ta i betraktning. Hvis når vi sier summen av kreftene, altså summen av kreftene, ja, nå brukte jeg, kanskje jeg skal bruke bokstaven T da. Eller vi brukte S, kanskje. S. Så hvis jeg skriver som kraft her, og så sier jeg summen av kreftene, sigma F, det er da S pluss G. Og fordi S er mye større, når jeg tar to tegn sånn, så er det mye større enn G, er sigma F tilnærmet lik S. Så det med andre ord, kraft av S, vi ser på det her som jeg har skrevet her matematisk, det trenger dere ikke gjøre, det er bare å si at det, summen av kreftene er tilnærmet lik S. Og så sier vi da, så bruker vi Newtons andre lov, som sier at summen av kreftene, som her da blir S, nå bruker jeg ikke vektorene, jeg bruker bare altså tallverdiene, så verdien av S er lik massen ganger akselerasjonen. Så hvis jeg bruker vektorer her, så vil jeg si at vektor S er masse ganger vektorakselerasjon. Og da får jeg vite i tillegg at S og akselerasjon er i samme retning. Men her er det verdien, altså hvor stor kraften er, så da er det verdien av S jeg er opptatt av, altså tallverdien. Ja, så da massen den kjenner, akselerasjonen den må jeg regne ut, for jeg kjenner startfarta, sluttfarta, og jeg vet hvor lang tid det tar for å ha den fartsøkningen, men jeg må regne ut akselerasjonen. Og akselerasjonen, formelen for akselerasjon er V minus V0 delt på T. Så det blir 48 minus 0 delt på 4,0. Nei, der gjorde jeg en liten feil. Jeg må regne om, og det burde jeg sagt helt i begynnelsen. Når vi skriver ned informasjonen fra oppgaven,
Så bør vi, før vi i det hele tatt ser på spørsmålene, så bør vi ha nesten som en sånn refleks at vi gjør om til S-enheter. Så i dette tilfellet så er det, hvis jeg skriver det som, ja, jeg kan skrive det som desimaltall, 0,004 sekund. Altså det er 4 tusendel av et sekund. Så det er 4 delt på 1000. Det er 0,004 sekund. Så her blir tida 0,004. Og bare et tips da dere skal skrive, hvis dere, når dere skal bruke kalkulator, for å være helt sikker på at dere gjør rett når dere har brøker, så er mitt tips at dere regner ut telleren for seg sjøl, skriver svaret. Så her 48 minus 0, det er 48. Så jeg skriver svaret. Og så regner dere ut nevneren for seg sjøl. Her er nevneren bare et tall, så det er ikke noe å regne ut, men det kunne vært et regnestykke. Så regn det ut ferdig på kalkulatoren. Skriv svaret uten å runde av for mye. Og så tar dere regnestykket 48 delt på 0,004. 48 delt på 4 er 12, og ganger, så det blir 12.000. 12.000 newton. Nei, skal vi se. Nå er jeg ute å kjøre. 12.000 meter per sekund. Det her er akselerasjon vi har regna ut, så det er 12.000 meter per sekund i andre. Og det er ikke det som er sluttsvaret. Fordi at hvis dere skriver 48 på kalkulator, 48 minus 0 delt på 0,004, så tar kalkulatoren og prioriterer å gjøre det her. 0 delt på 0,004, eller litt avhengig av kalkulator, men noen gjør det. Så 0 delt på 0,004, det blir 0. Altså 0 delt på et tall, det blir 0. Så da ender vi opp med et svar som er 48. 48 minus 0 som er 48. Så for å være på den trygge sida når dere har brøker og bruker kalkulator, så regn ut telleren helt ut. Skriv den. Regn ut nevneren helt ut. Skriv den. Og så ta delestykket. Så da har vi 12.000 meter per sekund i andre. Og vi skal regne ut S, som er massen, ganger akselerasjon, altså 0,039. Gange 12.000. Og hvis jeg tar en kalkulator, gange 12.000, så får jeg 468. Og her er svaret. Det er en kraft. Svaret blir da en newton. Hvis dere er usikre på det her med enheter og størrelser, så har dere en tabell i formelsamlinga, første side i formelsamlinga. Så her ser jeg f.eks. kraft. Ok, her. Størrelsen er i kraft. Da er S-enheten newton. Så hvis jeg har brukt S-enheter og regna ut en kraft, så betyr det at svaret kommer til å være med S-enheten til kraft. På samme måte i sted med akselerasjon. Da blir svaret i S-enheten til akselerasjon, meter per sekund i andre.